Hei, jeg får ikke det her til å funke. Det er jo, vet ikke, ja, ja. Bare dra det opp sånn, ja, ja. Hei, og velkommen til meg her i zonen. Neida, jeg er ikke fra zonen. Det tror jeg dere vet, for da hadde dere sikkert slått av by now. Ja da. Nå ligger jeg, nå har jeg druset ræva ned i soffisen, så nå ligger jeg her og mobilblogger, tenkte jeg da. Vi får se om jeg klarer det. Jeg tenkte å prøve, og jeg tenkte å være litt high-tech, kjenner dere. Prøve å laste opp en film via mobiltelefonen. Så vi får se på det da. Om det går eller om det ikke går. Hvis det ikke går, så går det ikke da. Ja, dere lurer sikkert på hva jeg gjør. Og det tror dere sikkert at dere kommer til å få svar på. Og dere gjør det. Det får dere, ja. Jeg har noe kult på fanget. Og det er, hva heter det? Hva er det dere kaller det? Computer. Se der, ta da. Hallo. Og så spiser jeg keks. Og drikker mjølk. Mjølk. Og så har jeg begynt med briller. Nei, jeg gjør det bare for fashion. Sant, faktisk. Og jeg vil bare helst at dere skal se noe kjempeviktig. Det er veldig viktig at dere får med dere akkurat denne delen her av filmen, for det her er den viktigste delen av hele filmen som jeg legger ut nå. Dere skal se på meg spise resten av denne. Oi. Nå så det som jeg hadde i slow motion, men jeg hadde ikke det. Nei, jeg orker ikke mer. Ha det!